Så det er det eneste dere. Det flere som studerer på skolen? Å, for jeg er dårlig siden. Hvordan skal jeg fortelle dere nå? Vi har backstage der borte, vet du. Borte den gamle vittne. Lærerne har et sånt eget rom hvor det er en sånn massasjestol. Og den døra står ulåst. 003! 003 står det på døren. Jeg bare nevner det. Vi var så slappe. I det vi gikk på scenen, så var den for dere sikkert. Vi synes vi var det sånn. Vi så plakket igjen, fordi vi tok oss litt med rødder og sånt. Det var Mathestas rom 003. Ikke si at dog, sorry. Enn så lenge står den døra ulåst. Fy faen meg godt, ass. Jævlig godt, all right. En siste rolig låt for før vi bare bråker resten av kvelden. Her er Her Last og... Come on.